Hei, jeg heter Ole Kristian, og jeg skal gi deg ukens terrengsykkeltips fra Skiforeningen. Det som er viktig når du skal forsere en forhøyning, kan du begynne med litt små, men etter hvert øke høyden på det. Det er at du kommer inn i riktig gir, ikke for lett gir, da vil du bli bare stående og spinne. Men at du løfter front, kommer deg bak på sykkelen, i det forhjulet er over kanten, så skal kroppen fram på styret og dra med bakenden av sykkelen over kanten.